Er det noe dere har lyst til å spørre om før timen begynner? Senterpartiet mener at det nå er tid for flere lærere i skolen. Ikke flere reformer, ikke lenger skoledag. Vi vil satse på innholdet i skolen, på kvaliteten i skolen. Og vi har en ny meningsmåling som viser at 81% av folk er enige med Senterpartiet. Kun 13% vil ha lengre skoledag. Vi skal satse på kontakten mellom lærer og elev, og alle elever skal kunne bli sett og nytte sine sterke kvalifikasjoner. Derfor skal vi ha mer praktiske fag inn i skolen. Vi skal styrke ungdomsskolen, og gjennom det skal vi også sikre at færre detter ut av den videregående skolen. Senterpartiet er opptatt av at læreren skal ha gode kvalifikasjoner. Derfor vil vi styrke lærerutdanningen, og vi vil doble faget pedagogikk i lærerutdanningen. Vi skal også satse videre på etterutdanning, på videreutdanning, for det er læreren som er sjefen i klasserommet, og det er det gylne øyeblikk der lærer møter elev, at læring oppstår. Stem Senterpartiet, en god skolepolitikk for ungene våre i fremtiden.